Du skal score nå. Jeg visste det! Det er så tull! Det er så tull! Se på tida! Det er på tide med ny kollab. Det er på tide med Nidal Volanti comeback på kanalen vår. Vi har to ting for øye i dag. En, jeg vil gjerne ha en like nå, slik at vi kan fortsette daily uploaden og nesten daily streams. 50.000 abonnenter er målet vårt ut året. Det er hårete, det er vanskelig, men så lenge du nå trykker abonner og setter på bjella, så er vi ett steg nærmere. Det gir meg motivasjon til å fortsette å pumpe på. Del Piero-videoen, ja! Mer IRL? Ja. Mer daily content? Ja. Og jeg har en giveaway under denne videoen her. Hvor giveawayen kommer, se hele videoen, nyt, sett deg tilbake, og så kjører vi på. Draftesen, serien som er så utrolig latterlig tragisk ræv, men folk liker det. Ait, Nidi, er du klar for det her? Jeg er klar, babes. Det klør, det klør. Ja. Det klør? Det klør, altså vet du hva? Kommenter nede i kommentarfeltet. Det klør, boys! Det er en sånn intern greie med meg og Nidia, men jeg liker det. Det klør! Alright, vi går til formasjoner. Jeg kan si at jeg har fått tre formasjoner her, som jeg vil si er ganske nice. Det er min nummer durt. Nidal, har du noen formasjoner du liker? Uff, jeg har tre formasjoner jeg liker, og en spesifikk som du elsker også. Så ja. Å nei, har du 4-1-2-2 der? I cannot... Tell or deny, I plead the fifth. Kom igjen, men du kan jo si om du har 4-1-2-2 der. Jeg kan si at jeg har 4-3-2 her, som jeg gjerne vil ha. Ok, ja, jeg har 4-1-2-2 her. Den er brutal, ass. Den er brutal. For alle medlemmer som lurer på hvilke formasjoner som fungerer best, så kan jeg si at jeg har god daily kontakt med pro-spillerne her omkring i landet og utlandet. Så hvis du vil ha tips og triks angående beste formasjoner, beste skillmoves, beste mekanismer, bli medlem eventuelt, så skal du få tilgang på de videoene hver onsdag klokken 9. Nidal, du er gjest, så du skal få lov til å gi meg første tallet til hvilken formasjon jeg skal ta. Jeg håper ikke jeg får den her. Jeg skal gi deg nummer 3. Ah, ok, det er greit. Vet du hvorfor det som er greit? Det er 4-3-3 kontrollert. Det er Rosenborg-formasjonen liksom, så det går greit. Så jeg kan gjerne ta 4-3-3 kontrollert. Før jeg trykker ja, så skal jeg gi deg formasjonen din også. Jeg tenker at du skal få starte med 1, jeg. Du legger lista der, for du er nummer 1 for meg. Nå rødmer jeg her. Selv om det var ikke den formasjonen jeg ville ha. Det var faktisk den verste. Du misset på 4-1-2-1-2 og faktisk 4-3-3 kontrollert. Men det ble en 3-4-3 flat. Ok. All out attack det, på deg. Det kan fort bli det. Jeg har ikke helt lært meg å forsvare meg enda, så det... Det kan bli spennende det. Anyways, du har fått en 4-3-3 for meg og 3-4-3 flat på Nidal. Da trykker vi next, og så får vi se hva slags kapteiner vi får. Oh, holy days. Ok, jeg har fått en goat. Ellers er det ikke så kult. Jeg føler vi har fått det samme, fordi det er akkurat det der med meg. Jeg har en goat, og så har jeg 4 sånn. Jeg vil ikke ha dere. Ja, jeg er helt sammen med båten. Men kan du da si, har du fått Messi eller Ronaldo, du? Nei, ingen av dem. Ah, bro, jeg sa goat. Ja, men det her er goat for meg. Fordi det er favorittspilleren min. Hvem er det? Neymar. Han er brutal på et spill her, så han kan ikke du få. Ok, jeg skal gjøre en liten mind games. Vi starter mind games draftesen på verst mulig vis. Min Messi er på nummer 5. Din Messi er på nummer 5? Ja, ok. Min Neymar er på nummer 5. Men du vet da, du sa det så selvsikkert, så det er den ikke. Så du får nummer 2 hos meg. Ok. Hvem var det da? Jeg får nummer 2, du er sikker, du er 100%, du låser den inne. Høppan, ok, ja, det gjør det. Du gjør det? Ja. Ja, nei, det ble en PSG-spiller da, en fransk igjen. Som også er spiss, så det ble Katoto, ikke Mbappe. Jeg var redd for Kolo Muani, ass. Uff, jeg skulle ønske. Han er god. Anyways, hvor var Neymar din? 5. Ja, hva er det? Du sa Alf, Alf er jo sinnssikkerhet når du sa det. Ok, kom igjen da. Ok. Dei, du får 1. Det er bra det. Det er perfekt, faktisk. Vil du vite hvem det var, eller skal du ta det som overraskelse? La oss ta det som overraskelse. Ok, greit. Vi går videre. Jeg kan si til en ting at den spilleren er på høyre SM-en min. Så greit, det blir ikke Messi. Men det er en veldig grei spiller. Det er faktisk den neste beste spilleren min. Ok, jeg går over på min spiss, Nidal. Jeg vet ikke hvor du går igjen. Venstreving eller høyreving må det fort bli. Ok, greit. Da tar jeg min spiss. Jeg har valgmulighetene med... Ja, det er faktisk 3 av 5 spillere jeg vil ha her. Men da får du faktisk nummer 4. Hva er det verste? Det verste. Var det? Ja, England. Da, 66 pace. Grusom. Du skal få 2 ganger 2 minus 1. Du er sikker? Ja, jeg er helt sikker. Du ga meg en japansk høyreving som har 4-4. Kubo. Det blir ikke Antony dessverre. Men han er i hvert fall teknisk. Jeg kan se for meg at han kan være brukbar nå i starten av FIFA i hvert fall. Men Antony min var igjen på nummer 5. Det var femmerne. Ja. Ait, jeg går på VV-en min. Du går sikkert på den andre vingen din. Ok, jeg har en 5-star skiller her. Jeg har en som er veldig rask her. Ellers så er det ikke så mye. Jeg hører at du gnir deg hendene, så da tror jeg du har noe bra. Du skal få nummer 2, du, av meg. Jeg skal få nummer 2. Perfekt, det! Klink! Rafael Lau!
Ja da! Sui! Hva gir du meg? Jeg gir deg samme to. Slutt, mann! Asje drit. Jeg vet ikke om det er engang, men jeg har dritdårlig pace, ikke noe skillmos og venstrevingen min. Oh my god. Du vet det er ille når du ikke vet hvem det er engang. Akkurat. Greit, jeg går på høyrevingen min. De går på neste posisjon. Jeg også går høyre mitt. Kjør. Ok, jeg kan si så mye som at det her er... 4 av 5 her er bra, liksom. Men det er en som jeg ikke vil ha. Men 4 av 5 her, så blir jeg fornøyd. Du skal få den du ikke vil ha. Ja, da får vi si hvilket tall det er, da. Det er 1. Hvis du skal rate det, så er hun... Hun er på topp 3 min. Hun har Force of Force, hun heter Diani. Hun har dame, 1,68 høy. Hun har bra smidighet, hun har bra balanse. Hun skyter bra, så Diani fra Lyon. Du kommer til å gjøre det her veldig, veldig bra. Hva er det du ler av? Hva er det du ler av, bro? Hun skyter bra. Jeg tenkte på andre ting. Din grisegutt, ass. Doken er på 2, så du får 3. Ja, klasse. Jeg elsker deg. Doku, kjør da. Come on, man. Det er meg å kollapse, ass, boys. Det her var jævlig gang. Fordi jeg kan jo si at oddsen på hvem som vinner kollaben her, det er jo selvfølgelig at jeg ikke er favoritt. Det er jeg ikke på kollaps. Lagbygger-rekorden min er drittreva. Alt er drittreva på kollaps, men det er gøy likevel. Vi skal ha mer kollaps også, så husk det. Ok, jeg går opp på min venstre SM. Ja, men før det, boys, dropp inn en like og kommenter under. Nidal, du gjør jo introen min perfekt. Gjør det. Midtbanen min er egentlig ganske rev, så du kan egentlig bare velge et helt random tall. Nummer 2. Ja, det er det verste også, du. Er det? Det er det verste. Det er kapo i. Men det gir meg litt kem, da, men det er så ille. Det er 50 pace, det. Oh my god. Ok, du har fått det bra. Du har fått icon, da. Jeg tror det er noe bedre enn mange icons jeg har fått. Jeg skal si 5-5. Og 5-5? Ja. Hvem er det? En babes, da. Hun er på 5, så da får du 1. Jeg elsker deg, Johan! Jeg elsker deg, Leo! Alexa! Hotellas! Nei! Nummer 5 var faktisk Informed Zeko, tror jeg. Laget er jo helt kjært, mann. Jeg har drittlag. Jeg har grovt lag. Esa mangler å ha Neymaren, men det går bra. Gi meg et tall, 1-5. Jeg gir deg 3. Nei, det er så stuk, ass. Du gav meg Fabinho med mest revet pace der også. Fader, ass. I Al-Ittihad, er det ikke der han er? Al-Ittihad, ja. Ja, ok. Ja, stemmer det. Jeg har 4 veldig gode spillere. En Chelsea-spiller, som vi begge to elsker. Så? Ja. Og så har vi brutteren Jude, Goretzka, Luka Modric. Utenfor rekkefølgen du sa det på, så har Luka Modric den siste, så da får du 4 eller 5, etter du får 4. Goretzka er kanskje best der også, faktisk. Ja, low key. Ok, venstre mitt. Ja, jeg går på venstre bekk. Jeg tar 2. Takla Fico. Det er greit, ja, altså, for det gir meg i hvert fall litt kem, da. Det er bra. Det betyr at du eneste som er god på laget mitt, Diani, har 2 dotter, så det er fint, da. Hva har du i totalkem? Det står 0 kjemi, ass. Deilig, da. Da leder jeg, da, boys. Da får du 2 pluss 3, 5. 5, 3 sord. Nei, men det passer for kjemi. Høyre midtstopper. Alt er rev, så du kan bare velge et tall. Ja, det samme med meg, jo. Du får 3. Å, du får 3 hos meg også. Så det er... Du ga meg på det beste, da. Takk for at jeg har tapt Soba med 75 pace. Alright, høyre bekk. Skal jeg gi deg 1, ja? Ah, selvfølgelig, du ga meg verste. Takk skal du ha. Nydelig, Sergio Roberto. Du får... hvis det er 1 hos meg var dårligst, så er også 1 hos deg også dårligst. 1 til deg også. Takk. Det var det beste jeg kunne få. Maxi Fernandes. Greit. Siste stopperen min. Hvem er du? Hvem er min? Ok, her er det 2 gode, da. 1 midd. Og 2 revva. Ok, da får du bare 3 hos meg. Ok, hva gir du meg? Ut fra min så får du 4. Hates, ass. Keeper drøyer vi, og så har vi en ny... Hva mener du? Jeg trykket keeper når du sa keeper. Ok. Greit, da tar vi keeper også, da. Det er ikke verre. Vi tar 11'eren, og så skal vi kun ha 5 muligheter okay. å velge mellom før vi må fullføre stallen, rett og slett. Ok, hos meg så har jeg fått gode keepere. Ingen damekeepere med lav høyde, så det er egentlig det jeg var mest redd for. Så hvis scenen er din, hva vil du ta? Du får 1. Det er egentlig ikke fair, det. Det tror jeg er bra med takk på Kem. Det er Unai Simon, og da fikk jeg faktisk opp til 9 i kjemi, så det er ganske nice. Greit, da får du nummer 4 hos meg. Herregud, du ga meg det verste jeg kunne få. Alle var ikke noen gode FIFA-keepere, men en vil gitt meg mye Kem. Giveaway time! For det som nemlig jeg har nå muligheten til å gi til deg, er nemlig en Ultimate Edition FC24-kode. Hvis du vil ha det, gå inn på Instagram og si «Johan, jeg vil ha denne koden her». Gjerne skriv hvorfor, for jeg vil gi til dem som enda ikke har fått spillet, rett og slett. Så skriv, kom inn, følg meg på Instagram og send en melding til meg og si hvorfor du vil ha det. Trekker jeg til en heldig vinner. Fra i fjors sammenligning med Raftusen, slik at jeg ikke skal stå der og velge tall i et kvarter til, så skal vi kun ha muligheten til å velge 5 kort fra innbytterne og reservene. Så, Nidal, har du valgt deg ut 5 kort fra reservene eller innbytterne du gjerne vil ha utvalget på før vi må fullføre stallen? Ja, jeg er klar. Jeg har følelsen på at den nest til høyre her på reservene er bra, så jeg går for han eller hun. Og okay. Utvalget er ganske bra, vil jeg si. Det er mye jummy bunny her. Så egentlig her så er det egentlig den der, som egentlig ødelegger. Resten her kan jeg gjøre kaos med. Jeg velger, for det første hos meg, så tar jeg den siste på reservene. Men utifra det jeg
ser her, så får du nummer 1. Åh, det er egentlig det verste kanskje det var det. Han gir meg i hvert fall 2 mer i Kem. En annen regel også på draftusen er at like om du fullfører stallen din, så kan ikke du legge inn spillerne. Så du kan ikke spille med det. Så dem som er 4 resterende her nå hos oss, som vi velger, dem kan du få lov til å bytte inn på laget igjen. Inn på elveren din. Hadde du et bra utvalg du, eller? Nei, ikke egentlig, ass. Ok, så da kan jeg egentlig bare velge 2 da. Ja, det kunne du, fordi det er en posisjon som er venstre wingback. Det var DiMarco. Så du kommer ikke til å bruke han aktivt din da? På det lille jokerkortet du har? Jo, kanskje hvis jeg kan bytte han for Umtiti, vi får se. Anyways, jeg går på min siste på innbyttene, for det tipper jeg er offensivt. Så jeg går for den, håper det er en offensivt som jeg får valgmøte om. Det gjør jeg. Og en midtstopper en høyrebekk. Hadde vært greit med han der. Har vært best kanskje med han der, med tanke på kvalitet. Men scenen er din, hva velger du? 1-5? 3. Ja, da takk skal du fadere med ha, altså det tok sin tid, endelig fikk jeg det beste kortet mulig, det var Dybala. Jo da, de gjør noe på Kem nå, vet du. Så nå er vi på 13 Kem her, for de hjelper på å ta Glafikon der, fantastisk. Greit, hva med deg, min venn? Jeg går på min reserve og velger den siste der, og der får jeg da, som er helt bedritent dårlig, så du kan velge hva du vil egentlig. 1. 1, ja, det blir jo hatebord, så ja. Jeg hater denne benken her. Jeg går faktisk på samme strategi som deg. Siste mann på reservene. Jeg får valget mellom... Faktisk, han der er veldig bra. Jeg fikk også en hatebord som valg, så helst ikke velg han. Hva velger du? 1-5? 4. Ja, det var gammel hatebord. Takk skal du ha. Ja da! Men, ok, greit. Hva velger du? Jeg tar nest siste på innbytteren, og da får jeg, oi, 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 jeg får Dybala, som blant annet du nevnte, men jeg fikk også en liten fransk sexy kar i Chelsea, som er skadet dessverre. En kunkugule? Ja, så du kan få velge hvor han er. Ah, ok, så du kan enten få Dybala eller en kunkugule. Da, jeg vil helst ikke ha deg med 5-star skills, okay. Og en kunku er nummer 3 for deg, tror jeg. 5. Jeg misset på en kunku, men jeg fikk Dybala. Ok, vet du hvem sier? Du ga meg Dybala, jeg gir tilbake. Du ga meg hatebord, jeg gir han også. Tilbake. Nei, jeg bommet helt her, altså. Viktigste, masse kjærlighet. Masse kjærlighet, det skal sies. Ok, jeg er for øvrig ikke fornøyd med fireren min bak. Jeg går igjen i håp om offensivt, så jeg tar også den du gjør. Den nest siste innbytteren fra høyre. Ja. Valget mitt er offensivt. Det er egentlig én spiller her som er bra. Det er han der, med tanke på pace. Jeg tror han gode er på 5. Så jeg gir deg 2. Ja, du ga meg det verste. Det beste min var på 4-jern. Det var Rafa med pace. Så du ga meg full krog. Takk skal du ha. Full krog. Greit. Jeg går på reservene mine og velger min nest siste. 3. Ja, takk. Depay. Ja, stråle. Bare hyggelig. Mange faktisk skillers har du nå? Har 1, 2. Bra. Jeg tror jeg har bare 2, ass. Ok, det er 2 mer enn meg. Nå går jeg bare helt i spinnvillen her. Tapsoba og Diego Carlos er stopperne mine, så jeg ikke velger å gå defensivt her. Men jeg går faktisk for reserve nummer 2. Det er min siste av jokerkortene jeg kan endre på. Hvem er du? Det er greit med han der, og det er greit med han der. Resten er jo bare dritt. Du får 3. Ok, bra. Du ga meg det beste, som egentlig ikke er superbra. Men det er Mkhitaryan. Ja, ok. Ja, vet du hva? Jeg gjør det her. Jeg tar Mkhitaryan inn fra venstre. Ok, nice. Siste din. Min siste er reserve nummer 3, og jeg får valgmulighet mellom, ok, en som gir meg veldig bra, han booster forsvaret mitt som jeg ønsket, og han er god på FIFA, og en annen venstreving som var knallgod for Napoli i fjor. 1 pluss 3, delt på 2. 2 da. Ja. Faen, du ga meg sjaka. Jeg må fortsette med vattestikker, altså. Deilig det. Det er bra det. Jeg misset på Eik og Kvaratskhelia. Åh, det var Kvaratskhelia, ja. Ok, boys, da blir det her laget mitt. Det endte opp med 13 i Kem. Jeg er, altså sånn, banen er grei. Nei, den er ikke det. Hudai, Diani kommer til å bli viktig. Dybala kommer til å bli viktig. Ja, det er bare det, ass. Ellers er det ikke så veldig bra her. Vi skal fullføre stallen min her nå, så får vi se før Nida fullfører sin. Spillerne jeg får er bare skit, og jeg kan ikke bruke de. Du kan ikke være lov til å bytte inn spillere på draft og på drafthusen. Så det er situasjonen. Dette er laget jeg må stille meg lojal til, og det er nå låst, så nå kan jeg ikke gjøre mer endringer. Nidal, hvordan ser ditt lag ut? Dette er det laget jeg står på. Jeg får ikke gjort noe mer, tror jeg. Så kommenter gjerne under hvis dere ser noen flere muligheter for meg å få mer kjemi. Men jeg havner på 13 kjemi, og totalvurdering på 83. 13 kjemi, men du også? Ja. Ok, så hvis vi parametrene på draft hvis det hadde vært hvem som klarer for mest kjemi, så er vi i likt, så egentlig 0-0. Men jeg tipper at spillerne til Nidal er bedre enn mine, og jeg tipper også in-game-skiltet til Nidal er bedre enn mine. Men boys, it's always hope in the hanging snore. Det er nytt spill i år. Kanskje jeg nå kanskje blir en collab-master uten sidestykke. Uansett, kommenter nye deltaker jeg kan ha og utfordre til collabs, enten om det er lagbøgerduell, draftes eller annet kokos. Gjør det! Nå ses vi på en virtuelle fotballmatene, Nidi. Får vi se da. Nidal er alltid vært god på å spille her, så får vi se da om du fortsatt klarer det her. Det er Next Gen Boys, dere vet meg og mitt forhold til Next Gen. Det er ikke helt som hånd i handske. Ah, en 4-2 nå. Bra laget av Nidal. Takk for det. Ja, det her er jo kjært da med det forsvaret jeg har. Åh, klasse! Leo.
Puteas! Puteas! Ja, ja, da var vi i gang med ny sesong da, boys. Puteas, putter! Ja, digg, ass. Ja, hun er digg. Ja, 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 gutter, var vi i gang da? Ja, ja. Men jeg fikk et stolpetreff, det er det jeg lever på. Ja, det er sant. X-Gen, boys, den er ikke så stygg likevel. Ok, kickoff da. Kickoff da, boys. Oh, what a block! Please, si at det var du som gjorde manuelt, ikke sant? Ja, jeg manuelt gjorde det. Ok, bra. Ja. Takk skal du ha! Wow! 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 Go grab that ball, Tapsuba! Go grab that ball! Boys, you're in it to win it! Herregud, for deilig start. Ok, kjører kickoff. Wow! Herlig, Ospina! Oi, lærte deg en ny finte, du! Hæ? Snakker du om, bro? Du har lært deg en ny finte, du! Hva snakker du om? Hei! Hei! Hva er det her for noe? Vil du lære dem? Bli medlem. Videoen der kommer hver onsdag klokka 9. Da får jeg ekspertiser fra Norges beste FIFA-spillere i landet. Blant annet Magnus Myhra Kristiansen. Åh! Puteas er farlig, mann! Puteas! Puteas er... Nei! Hun er farlig, ass! Heit dame, ass! Ok, hva er det der for noe? Nei! Hva slags passing var det? Bro! Nidhi, burde jeg holde meg til Next Gen, eller? Jeg er ikke så allgang likevel. Nei, man spiller på Next Gen, ja. Dere må kommentere om jeg skal spille på World Gen i Next Gen. Jeg synes det er gøy på World Gen, da. Det er så kokos. Next Gen. Jeg elsker kokos, da. Er den tilbake? Tresor! Nei, du skyter jo! Fy fader. Du skyter jo trynet til Roberto. Det er mål du skal treffe. Nei! Åh, takk. Det er så tull. Åh, takk. Åh, takk. Puteas! Ja! Memphis! Nei! Kom igjen, bro! Ikke mot meg! Og keeperen her, han kunne leve litt med innsats på returen her, da. Unnskyld, det fristet for mye. Åh, jeg hater Green, ass. Unnskyld. Æsj, så sier han. Bare lei meg. Det sår ut meg. Unnskyld. Ja, du gjorde det. Unnskyld. Æsj, fy faen, bra spill. Ja, bra spill er bra spill. Another year, another shit. Boys, jeg tar det på kallet, så. Next gen, fuck det. Nei. Jeg trodde du skulle ta Trivella. Ja, det gjorde du. Jeg tror det er for sent. Nei. Don't do me like this. Ja! Nei! Di Marco, kom deg hjem! Nei. Ja. Rafaelao! Nei! Puteas! Head! Hei, hun er god på head. Hun er så grov! Hun er så god på hodet. Hun er heit. Hun er så heit. Nei. Hæ? Brexit. Nei, Di Marco. Blås av deg, dommer. Brexit! Du skal score nå. Det er så tull! Se på tiden! Fy faen, her kommer du å klippe meg hort, altså. 93! Åh, boys, jeg sa det. Next gen er greia mi. Det er så tull! Det er rig! Åh, keeperen der da. For en god keeper. Herregud. Ja, jeg bare blåsa nå. Wow! For et opplegg. Ja. Fy faen, boys. Tenk, skal jeg runde til å starte EFC-eran? Er det vinner en collab? Hæ? Så sykt, ass. Ja, det er det. Jeg leste den! Det er så tull, ass. Det er så tull, ass, Jon. Fy, ass. Det er bra gjort på siden av deg, men Di Marco er jo så dulf. Di Marco stinker. Oh my god, hva skjer? Herregud, hva skjer? Herregud, ass. Det er alt jeg lærte meg, jo. Oh my god. Oh my god. Altså, jeg ikke skjønner. Altså, nå er jeg press for, boys. X-Gen min er 5! Jeg faktisk skal bli en collab-mann. X-Gen min er 5! Nei, faen. Jeg må bare, ass! Få han ut! Oi, det var syke bilder. Wow. Det var syke bilder, da. Dette er en X-Gen. Er det ting? Oh my god. Hvor er det han spiller passningen din? Hva er det for noe?! Kjør da! Geranio! Klarer jeg det her? Hvis du blåser han nå! Nei! Jeg er alene med keeper, er du? Kødde dommeren med meg! Tactical foul, boy! Oh my god! Full slåsskamp! Jeg er alene med keeper, jo, dommer! Skal blåse han nå! Blås! Baby, vi tirer ut! Vi vant en kollab! Det
Det er så sjukt, ass. Jeg snudde tre, hva faen? Hva faen? Du, bro. Jeg vet hva du gjorde nå. Du bare gjorde det for at jeg skal folde meg på next gen, du. Ikke sant? Jeg hadde 5,1 expected goals, da. Ja, men bro. Jeg vant en forbanna draftesen. Nå er jeg så selvsikker at neste gang jeg skal utføre noen som draftesen, så skal jeg vedde 1000 spenn på at jeg vinner. Neida, jeg vet ikke. Boys, sjekk ut Nidal. Få den til 4K. Og vi skal på til 50K. Kommenter med forslag. Ciao.